kommer Breive! Her kommer Breive! Her kommer Breive! Her kommer Mikkel! Mange mener sikkert at jeg skriker og er litt vel gal noen ganger, men det går ikke an å legge demper på det. For hvis jeg skal begynne å tenke på at jeg ikke skal ta av helt, så blir det ikke noe greie på det, rett og slett. Det er... Du får det en får. Så da er det bare. Den bua nummer to fra venstre, for å si sånn, den er mitt tilholdssted da. Der pleier jeg å sitte og kommentere kampene. Sitte? Ja, noen ganger. Sitter perioder og står store perioder. Å, herregud og bedre! Det har jeg uttalt tidligere, det finnes jo ikke vakrere farger i verden. Har du sett? Har du sett? Jeg orker ikke mer! Medisinsett så er vi kanskje ikke så veldig sunt heller. Det er klart, en får jo litt sånn nesten svarte perioder noen ganger når det blir litt mye, men jeg tror når du er glad, vet du, så tror jeg det har mye å si også for kroppen, så jeg satser på at jeg skal holde ut noen år til, ja. Du kommer jo, Martin! Du kommer, Martin! Nå har vi tenkt til å besøke vår kjære kaptein Kjetil Berge, som jobber som fysioterapeut. Vi har hatt en time for dårlig hjerte. Hallo, Tommy. Nei, hei! Hei, Kjetil. Vi satser på at Ole Gunnar Solskjær har hatt bedre dager i United enn han får på Sarpsborg stadion. Ja, men Solskjær skal ikke spille vel. Nei, det hører alle sier. Men han er der, er idolet mitt, vet du. Ja. Ole Gunnar er idolet mitt. Ja. Så, men vi ønsker han ditt pepperen gror på fredag. Kom igjen, gutter! Kom igjen! Dette kan vi klare! Dette kan vi klare! Og da... går vi inn i Radio Prime sine lokaler. Radio Prime Sarpsborg FM 106,5. Sondre René Nygaard, vår fotballekspert på Radio Prime Sarpsborg. Hvor spent er du? Ja, spenninga, Kristian, den har kommet egentlig sånn de siste dagene, fordi jeg har på bevisst holdt en sterk avstand fra det, for jeg vet at de batteriene jeg skal lade opp, de bør være fulle av sånn når jeg begynner, for å si sånn. Så jeg har på en måte prøvd å skyve det litt unna meg, men det er klart nå begynner det virkelig å dra seg til, og jeg merker om en gang når jeg sier det nå, så blir jeg nervøs. Takk, Mikael! Nå må vi hjem der! Og så må vi jobbe rabatt av vårt sin uttrykke! For dette skal vi klare! Der går fløyta, kjære Sarpsborg! Der går fløyta! Vi vinner! Jeg griner! Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre! Har du sett for en gjeng?